Ja, velkommen til Country Gospel TV. Ja, velkommen. Da er vi her igjen, Kåre. Ja, vi er her igjen, og det sier vi nesten hver gang, så nå ja, er vi her igjen. Ja, men det er jo for at vi er der hver gang. Ja, det er jo sant. Ja, så det var jo faktisk sanning. Ja. Ja, og sanningen er jo den som skal sette oss fri, står det i Bibelen. Å ja, du er voldsomt du, bibelsk du har blitt. Ja, men tenk hva mange som tenker at lugnen er sanning da. Ja, det er det faktisk. Vi har vel hatt det gjennom århundrer. Ja, det verkar precis som att bara det är en majoritet som tycker en viss sak så är det det som gäller. Men så är ju inte sanningen. Jag tror det är så att man kommer inte längre än det ledaren har kommit. Nej, så är det. Och det är ledaren som styr folk, eller hur? Ja, och vi ser att idag så är det ju faktiskt en väldig förförelse faktiskt. Inte sånt förförelse i första hand, och det är det ju också förstås med alla synder och sånt som alla kan peka på att det är synd och det är synd och det är synd. Men det är ju bara synd. Synd om de människorna som håller på med det. Men det är ju också synd om de människorna som faktiskt blir förförda. En sån förförelsekår som majoriteten faktiskt kan pressa på ibland. Där man kan släppa in lite vart. I kristna sammanhang, Kåre. Ja, alltså vi har ju nå pinsepastorer som koser sig med paven. Vi har eller åker till Iran, håller upp sig till India. India för att få som oneness blessing då, att få ett okult andedop. Jag vet inte vad det har hemma, Kåre, i den kristna tron. Och så har vi då bland folk i det hela tatt, så har vi det att det är faktiskt så pass många nog som följer ledarens rolle, eller noen begynner å våkne kanskje, etter de ser på Dagsrevyen og etter de ser rundt forbi hva som skjer i samfunnet. Men det viktigste er at vi holder oss på himmelveien i dag, Kåre, og at vi ikke viker av, utan at vi følger det som Jesus sa. Vi kan ikke følge det som er liksom bare mode i tiden. Vi skal synge nå fra den nye CD-en, som heter Himmelveien, og sangen skal du få høre. Den heter også Himmelveien. Før vi går videre. Ja. Himmelveien, himmelveien, den er som gull for meg. Himmelveien, himmelveien, den passer også deg. Jeg tråkka det så feil, og følte meg helt slått. Jeg mistet alt jeg hadde, og det skjedde ganske fort. Mitt liv har fått en mening, og glede har jeg nå. Og drømmen min, den blir sann også. Himmelveien, himmelveien, den er som gull. Preker om min venn. Hans navn er Jesus Kristus, og han er frelseren. Når mennesket tar imot, går en jubel opp i sky. Og nådegave deles ut, og folket blir satt fri. Himmelveien, himmelveien, den er som gull. Den passer.
gjerne gå med deg på denne himmelvei. Svar ja I dag, min venn, så blir du også med. Himmelveien, himmelveien, den som gull for meg. Himmelveien, himmelveien, den passer også deg. Himmelveien, himmelveien. Ja, nå jeg blitt minnet om et ord som passer godt inn I vår hverdag og inn I situasjoner kanskje som I hvilket som helst land snart og over vår arme jord. Du skal huske på at du veldig verdifull der du sitter hjemme. Og vi fylles med det ene og det andre hver enda dag på nyheter og alt mulig. Men hvis vi går til historien litt så vet jeg at vi alltid vi mennesker vi alltid et valg. Hva gjør vi? Hva gjør vi? Hva velger vi? Det kan være at du har vært borte og skulle kjøpe deg en annen bil. Så spørsmålet, blir det Volvo I dag, eller blir det folkevogn, liksom? Nei, vi tar, holdt på å si, en Quattro Audi av et eller annet slag, eller vi tar, gjør noe annet. Ditt valg! Det du som skal stå bak valget. I Bibelen så står det at det var folket fikk et valg. Fritt valg. For så vidt, de kunne velge å høre på eldstebrødrene, holder jeg på å si, på de religiøse lederne, og de kunne velge om de ville gjøre det som hjertet dem sa. Men som vi vet, ut av historien, så skal jeg lese fra Matteus 27, så står det, på høydetiden, vers 25 og nedover, Det 15 og nedover. På høytiden så pleide landshøvdingen å løslate en fange for folket, den som folket ønsket. Da de nå var samlet, sa Pilatus til dem, hvem vil dere jeg skal løslate for dere? Barabbas eller Jesus som blir kalt Kristus? For han visste det var på grunn av misunnelse de hadde overgitt ham, mens han satt på dommersetet. Så sendte hans kone bud til ham og sa, «Ha ikke noe å gjøre med denne rettferdige, for jeg har lidd mye I drømme I dag og på grunn av han.» Men øverstepresten og de eldste overtalte folkemengdene til å be Barabbas fri og ta liv av Jesus. Landshøvdingen svarte og sa til dem, «Hvem av de to vil dere jeg skal løslate for dere?» De sa, «Barabbas.» Pilatus sier til dem, Hva skal jeg da gjøre med Jesus som blir kalt Kristus? Alle svarte ham og sa, korsfest ham! Korsfest! Da sa landshøvdingen, hva ondt har han gjort da? Men de ropte bare høyere. Korsfest ham! Og Pilatus så at han ikke kunne gjøre noe mer, så tar han et vassmannsfat, og så vasker han sine hender, og så sier han, jeg uskyldig I denne rettferdige mans blod. Det får bli deres sak. Det var altså normalt på den tida at en fange blir satt fri. Og du og jeg som kjenner litt historien om at det finnes en Jesus som lever, at det finnes en Guds sønn, som heter Jesus, som veldig mange vet om, så ble han korsfestet. Men ikke bare han, mange andre ble korsfestet. Det var en romersk, spesiell romersk måte å drepe folk på, ta liv av folk, la dem pine seg her på et kors. Det var et torturredskap av det verste. Så det var helt vanlig. Men på høytiden så var det snakk om at de skulle slippe en fange fri, og folket skulle få velge. Og her fikk de velge da, ut av to onder, Jesus eller Barabbas. Og folket sa,
Barabbas. Vi vil ha han fri. Det står at de øverste lederne overtalte folket. Overtalte folket for å slippe Barabbas fri. De ville at folket skulle rope korsfest Jesus, men slipp Barabbas, banditten, fri. Og når vi ser over det ganske land, så ser vi at vi har ledere som har nå i flere år stått på og prøvd å overtale folket. De har overtalt folket dag ut og dag inn, de siste spesielt 30 årene. Få vekk Jesus. Få han ut av skolen. Få Jesus ut av hjemmet. Få Jesus bort. Vi velger noe annet. Vi velger Barabbas. Du skal se hvor fint det blir hvis du bare får vekk Jesus. Dere skal se hvor bra det blir i skolen når Jesus blir borte. Du skal se hvor fantastisk det blir når vi slipper å forholde oss til den mannen Jesus fra Nazaret. Og gjennom Arbeiderpartiet, som begynte bra, og så fikk da satt inn antikristelige ledere, og oppover, og Høyre ikke noe bedre, så ser vi at, ja, vi kan jo ta alle partier, har vært mer eller mindre antikristelige. Det er ved grunn Fremskrittspartiet som har vært mest åpent av de alle. Vi hadde jo Kristelig Folkeparti en god stund som var fremme, men som også har bakka. Men for å si det, disse elementene som skal lede vårt land inn i velsignelse, har ledet oss inn og forført folket. De har tatt bort Jesus og satt inn Barabbas. Har du noen gang tenkt over det? Tanken? Vi ser elementer rundt oss som skaper sånn frykt, og som skaper sånne forferdelige, at gamle minner kommer opp ifra krigen. Vi ser elementer som ødelegger, ikke bare ungdommen, det ødelegger, blir en at vi har en liksom sånn usikker fremtid. Liksom. Hvorfor får vi det usikkert? Fordi lederne av landet her i Norge, lederne av svenske, lederne av Danmark, har bestemt seg. De har valgt å utlevere Barabbas. For hvert stortingsvalg så har de gitt så mange gode løfter til folket og har forført folket hver enda gang. Og er ikke økonomisk gevinst, så om den lover skattelette på skattelette, eller ditt og datt, og hver gang så blir vi lurt like godt. De tar fra de fattige og gir til de rike. Eller hør? Og vi må tro løgnene deres. Nei. Du må ikke tro løgnene deres. Nå vil jeg ta et personlig valg til deg. Vi sitter og ser på Dagsrevyen. Du sitter og ser på nyhetene. Du hører på nyheter, og du begynner å bli redd hver enda dag. Hva skal vi gjøre nå? Vet du hva? Hva har du valgt i ditt liv? Om folket ikke la seg lure, men holde fast ved at det var Jesus som skulle vært satt fri. Og vet du hva? Det gjorde faktisk noe den gangen. Når Pilatus tog av sine hender og sa, det er dere skyld, folket. Dere får ta hans blod over dere. Jeg kan ikke gjøre noe mer enn det de religiøse lederne har valgt dere til å avgjøre. Folket fikk avgjøre.
Og det er jo det egentlig demokratiet er bygd på, at vi skulle få lov til å avgjøre. Men vi blir ikke spurt om et valg om noen ting lenger. Det er kun lederne på toppen som bestemmer. Vi får ikke gjort noen ting. Men hvordan er det med deg? Deg personlig. Har du valgt Jesus? Eller har du valgt Barabbas? Her står det at folket som bestemte. Du kan bestemme selv. Og det er du som kan avgjøre om det går til dundas i Norge eller Sverige eller Finland eller hvor du enn befinner deg. Du kan være med og bestemme hvordan det går med ditt land. Men da må du reise deg og nekte Barabbas å få regjere. Vi krever en omhandling, og vi krever at det skal bli kristne ledere. Vi velger Jesus framfor Barabbas. Vi velger det som er rett innenfor vår Gud i himmelen, som har sendt sin egen sønn til å dø på et kors og ta alle våre synder der. Og vi fornekter den falske læra som sier at bare du er barnedøpt og konfirmert, så kommer du til himmelen. Vi fornekter den læra. Slipp Barabbas. Det er en løgn. Vi må ta imot Jesus personlig og komme inn i hans plan med livet vårt. Og så leve i Kristus, står det. Det var den største hemmeligheten som Gud hadde gjemt til Paulus. Åpenbart at vi skulle flytte, vi skulle døpe oss og bli kvitt det gamle legemet, og skulle vi flytte inn i Kristus, bli en del av han, så vi kunne få lov å reise oss på jorda sammen, vi kristne, og reise oss opp og si, nå er det slutt på alt hatet. Nå er det kjærligheten som bestemmer. Og nå skal vi tilgi alle som har såret oss. Og jeg skal få tilgivelse for mine synder også. Men det er kun en mann som har tatt det på korset. Og det var da de slapp Barabbas fri. Og Jesus, han ble korsfestet. Det er jo så at jeg holder på å spytte her jo. Så Jesus er veien, sannheten og livet. Han åpnet veien fordi at de den gangen slapp Barabbas. Så han måtte dø på et kors, og der tok han alle dine, mine feil. Nå er valget ditt. Hva gjør du med Jesus? Kjærlig er et ord som används på vår jord. Den har smutsats ner och bara lust man ser. En större mening här, att Gud kärlek är och att älska varann som Jesus gjort är mycket. Den kärleken vill jag ha.
kärlek som en källa klar, underbar och härlig. Vi ger åt den en fanfar. Ja, och nu får vi ta med oss Lena här, men avslutningen för dig är välj riktigt. Men valget står, det är upp till dig. Ja. Och det gäller alla människor, var man än kommer ifrån och vilken religion man än har, att Jesus, han älskar dig och han vill, han har en plan för ditt liv och han vill att du ska komma in i det. Det var precis som du hade din goda vän som var i Indien, som kom till en stamme i Indien som till och med offrade människor. Och de här sa det, de onda andarna känner vi, men vi har letat efter en gode and. Den gode and som vill oss gott. Och det fann de där när han bad för dem och de blev friska. Så det är alltså möjligt att i Jesu namn be så att människor blir helbreda. Det är något av det som absolut inte finns i de andra religionerna, Kåre. Mm. Men Jesus, han älskar dig och han vill ha tag på dig. Så pröva det här. Jag tror det tål att pröva, Kåre. För alla människor, inte sant? Och det måste ju finnas en god kraft någonstans här, inte sant? Som vill dig väl. Och det är han som har skapat dig, som kallar på dig. Som vill att du ska komma tillbaka till han. Ta emot det som han vill ge dig av sin kärlek. Och det Jesus är så mycket kärlek. Och han kom till jorden och gav sitt liv. Och då tänkte han på dig. Och du är så värdefull för honom. Alltså vad du än har gjort i ditt liv så kan du få tillgivelse. Och du kan få en upprättelse inom dig. Du kan få en helbredelse i din själ. Det är bara Jesus som kan göra det här. Det är bara han som kan gå så djupt in i en människa. Att han kan helbreda och lyfta upp en människa så att den får en värdighet igen. På nytt. Så vad du än har varit med om, så Jesus, han vill helbreda dig. Och vi ska be för dig som önskar dig akkurat nå både en frälsebön, Kåre, och en bön till hälse. Jag tror att vi ska be om en omvändelsebön. Att vi omvänder oss. Och la oss döpa till Kristus, som han sa. Omvänd er, sa Peter. Och la dere döpa till Kristus. Så ska dere få tillgivelse av deras onda gärningar. Mm. Far, vi bara tackar dig. Tack Jesus. För att du känner var enkel som är där. Mm. Och i denna stund kan du vara med och be denna bön här. Så. Ja. Och så kan du säga, tillge mig, far. Tillge mig, far. Att jag har gått på den bluffen i många år. Att jag har gått på den bluffen i många år. Jag har bara inte brytt mig. Jag har bara inte brytt mig. Men nu vill jag bry mig.
Men nu vill jag bry mig. Och jag vill ta emot dig Jesus som frälsare i livet. Ta emot dig Jesus som min frälsare. För du har allerede bevisat det. För du har bevisat det. Genom att du döde på korset. Genom att du dog på korset. Amen. Amen. Och den som tog emot honom Jesus gav han rätt att bli ett Guds barn. Och alla som tror på han ger Gud rätt till att bli hans barn. Ja.